Sjekk her da. Velkommen tilbake igjen. Nå har jeg hatt et par dager der jeg ikke har filmet sånn kjempemye egentlig. Bare tatt det helt med ro. Filmet kun på Snapchat. Vi har begynt å kjøre sørover igjen. Jeg ble ganske lei av det dårlige været og kulda, så vi har kjørt en god del sørover nå. Og vi står nå da ved nedre Flippvannet. Fiplingvannet heter det. Jeg vil bare fiske nå, jeg. Akkurat her vi er nå, så er det faktisk Statskog sin eiendom, så her er det lagt til rette for å fiske litt og raste egentlig. Det har vært, egentlig langs nesten hele vannet på den siden her, så er det ganske langgrunt, men her er det litt mindre sand, så er det masse småfisk som jeg ser det går langs kantene som småvakking hele tiden. Så vi bare begynner å kaste. First cast. Jeg tror Kenzo skal få lov til å være litt ute nå. Han har bindt han der borte. Jeg bandt han egentlig helt, så han hadde nesten fri bruk av langlina, men han går bare rundt og spiser alt mulig drit. Og stein og matrester og kull, så da måtte vi binde han mye strammere, så får han her stå her og kikke litt på meg, og så tar jeg han inn i camperen etterpå, så vurderer jeg faktisk å blåse opp suprettet. Jeg ser det vaker litt lenger ute der. Litt større plask. Noen småvaking her i nå, men det kommer seg litt ut på sjøen her i dag som det er så stille. Det har vært helt konge. Jeg gjør det med en gang, jeg. Jeg blåser opp det suprettet, legger Kenzo til å sove, og så går vi ut og padler alene. Full fokus på fiske. Kan Kenzo få sove litt i camperen. Det er jo sjelden det er så flatt og fint som nå. I hvert fall på den turen jeg har hatt til nå. Alrighty, 32. Let's go. Begynte så klart å blåse litt mer nå da, men fortsatt bra. Eller for så vidt kanskje bare greit med litt vind når det kommer til fiske egentlig. Hadde det vært vindstille nå, så hadde det vært best med fluestang. I leisi i hvert fall. Det er bra, nå kan vi komme oss ut på her som vi er nå, litt denne kanten. Så at du kan kaste seg litt mer ned og ut på dypet, og så følge den kanten på dypet her. Ok, vi tar det første kastet herfra. Egentlig bare kaste det rett fram. Godt dere ikke så det kastet. Ok, det blåser bare mer og mer, så jeg gjør et forsøk på dorre, jeg. Hvorfor ikke? Kan jo bare gå en vei, det. Enten til helvete eller bra. Klarer å snu en skute her. Ja, det tenkte jeg ikke på. Det blir jo litt vrient å padle med den sena i veien. Det er kanskje ikke det smarteste. Sånn da, det må jo gå halvveis. Eller ikke. Vind ass! Det er livet. Vind er livet. Kan slippe ut litt mer. Nå er det tredje runda mi fram og tilbake her, uten et eneste napp. Jeg har en hel boks med mark som ikke er brukt opp, og som egentlig snart burde brukes opp, for den begynner å bli gammel. Jeg synes bare det er litt kjedelig med mark og dupp. Men kanskje skal prøve det. Kaste bare ut en dupp med så mange mark jeg klarer å få på. Og så bare drive tilbake igjen. Håper på at kanskje det kan være interessant. Den er ikke dum. Den er fin. Ok, må vi padle ut igjen. Åh, det var irriterende med den vinden, ass. Kunne klart oss uten.
Vi driver så fort. Ah! Don't get wet. Ok, vi prøver herfra. Let it go, let it go. Catch me some fish now or go home. Nei, kanskje ikke det sånn går. Oh no. Vi have a knute on the dupp before we have even started. Hvordan har jeg fått til det? Har dere krabba gjennom knuta? Ikke sant? Nå må jeg fikse en knute her. Og innen jeg har klart å fikse den, så må jeg paddle tilbake igjen. Aha! Den ligger jo bak meg, den. Vondt i nakken! Jeg ble egentlig snudd meg. Siden superetter vil den veien der. Men jeg vil se den veien. Egentlig ble snudd meg. Det er det jeg skal gjøre. Jackass. Welcome to Jackass. Dette er jo egentlig jævla dumt å gjøre her ute. Men det gikk. Sånn, nå sitter vi feil vei. Jeg må sitte og følge meg på den duppen. Er det noe fisk? Er det noe fisk? Ikke enda. Det blir alt for kjedelig for meg her. Sitte og se på en dupp. Det gidder jeg ikke. Jeg må ha noe å gjøre. Jeg bytter tilbake til sluk. Velkommen til en deilig norsk sommer i nord. Her har vi spektakulære fjell, 20 i vindkast, 12 grader på det varmeste og 7 grader i vannet. En god nordnorsk sommer, et som en vanlig vinterdag for søringene. Velkommen skal dere være til nord. Nå er jeg teknisk sett ikke i nord. Jeg er kanskje på grensa til Nordland. Nei, da ser det dårlig ut med fisker i vannet her. Det er det som er ulempen, synes jeg, med å fiske i så store vann. Håpet blir så lite. Da er det liksom bare en dråpe i vannet, faktisk. Det blir ikke superetter da, ser jeg. Det blir gråvær, og så da slutter det ikke å blåse. Så jeg bare pakket den ned igjen. Men en ting som jeg har lyst til å prøve å få til her nå, det er nemlig å flytte camperen, fordi i løpet av de månedene jeg har vært på tur nå, så har jeg kjørt på mye dårlige veier. Og selv om jeg har stroppet godt med 4 stropper på hver krok, holdt på å si, så har den allikevel klart å hoppe bitte litt. Altså snakk om 2 centimeter kanskje, halvannen, over til den siden der. Så det jeg tenkte nå var å prøve å feste en stropp her, bort til et tre, og så bare jekke den bitte litt over. For at jeg ser det i sidespeilet, og det irriterer meg at jeg ser den er 1 centimeter skjevt. Og 1 centimeter skjevt på lasteplanet når det er 4, 5, 6, 100 kilo. Så man merker det. Litt i hvert fall. Så det skal jeg gjøre et forsøk og teste nå, om jeg klarer å få til. Jeg håper det først og fremst at den her er lang nok. Og det er den ikke. Jo, det er den kanskje akkurat med jekken. Det treet der kommer til å ryke lenge før. Skulle vi stått nærmere. Da får jeg kanskje gjøre det i morgen, da. Det er ikke sjans. Ikke på det lille treet der, altså. Eller? Jo da, dæven steike, det er sjans det.
Kan jeg gå an å dytte fram det, så jeg tror. Ikke mye skal til. Åh. Hadde hatt et litt mer solid tre, så kunne det gått. Nei, det treet er for pinglete. Må enten prøve i morgen, eller så må jeg prøve på en annen måte. God morgen, folkens. I dag er en ny dag. Jeg koker litt kaffe. Det regner som vanlig, men jeg har bestemt meg for i dag at regn er deilig. Regn, det liker vi. Vi vil ha regn. Så jeg tok meg på meg regnjakke. Kenzo, han får gå løst. Han går i langlinene så klart, men det er ingen folk her, og veien er såpass langt unna at jeg tror han gidder å løpe ut dit, og uansett så kommer det en bil der en gang i skuddåret, så sjansen er ganske god for at han ikke blir påkjørt hvis han først hadde stukket av. Jeg tror ikke han er tøff nok til å stikke av uansett. Jeg er som regel jeg passer veldig på Kenzo. Sånn, ja, at han aldri skal gå fritt, for han spiser så mye drit sånt noe, men herregud. Hvor galt kan det gå? Han må jo lære. Som du ser, så stikker jo ikke han langt uansett. Han likte seg der nede på stranda, så han går liksom ned, leker litt i sanda, drikker litt vann, går opp igjen. Det her var egentlig en veldig fin plass. Og siden at det er så dårlig vær. Nå er det bare Gammelsjø som er igjen her, så det er jo egentlig veldig fint. Duskregner litt. Det har regnet ganske mye i natt. Duskregner litt nå. På vei. Noe mer regnvær forbi her. Det er kaffekens, så det skal ikke gå, vet du. Jeg ser jo de mørke skyene som har vært her i natt. De har gått forbi oss nå, og det er det været vi får. Planen nå er egentlig bare å spise frokost, drite i regnet, ta det litt rolig, og så pakker vi sammen og så kjører vi videre. Det er meldt regn så langt som vi rekker å kjøre i dag uansett, så det er ikke så veldig mye å si hvor vi er hen. Men vi er cirka 5 timer unna Trondheim, og vi skal kjøre den retningen. Det er ikke sikkert vi kommer helt ned i dag, men været er meldt ganske mye bedre litt sør for Trondheim igjen, så kunne tenkt meg å ha kommet ned dit i løpet av 2-3 dager. Så kanskje man kan ha sånn som i går, litt sånn superrett og bading. Det var deilig. Opp med å kjøre såpass omvei for å kunne få fylt ut billig drivstoff. Det er sånn 19 med Circle K-rabatter kontra 24 kroner som det koster i resten av området her. Du sparer mye kroner på å kjøre en ekstra omvei, altså. Dette er ikke akkurat den mest luksuriøse campen i dag, men nå er klokka 10. Vi fant en ganske fin plass i stad, som der vi faktisk betalte bom for å kjøre inn. Men det blir et helsike, rett og slett, fordi at der var det frittgående sauer. Og da får ikke jeg sove på natta, for da driver Kenzo og bjeffer hele natta på de sauene.
Da kjørte vi derfra, og bare stoppet på en rastplass. E6 er rett der nå. Nå bare mekker jeg noen nachos, for det hadde jeg veldig lyst på i dag. Så da blir den jo veldig enkel. Jeg tar bare kjøttdeig, avokado, ost og nachochips i dag. Så hadde jeg egentlig en kompis, det var egentlig derfor jeg kjørte såpass langt i dag. En kompis som egentlig skulle komme opp den gangen jeg var i Gudbrandsdalen. Men så kom han ikke opp, for han hadde vondt i skulder eller noe greier. Så jeg ringte han for noen dager siden og spurte om han ville komme opp nå, for nå var jeg på vei ned igjen. Da kunne jeg ta en liten omvei, og så møte han der nede. Ja, det hadde han lyst til, men han sa vel at han hadde vondt i halsen eller noe, så da tror ikke han kunne nå heller. Så det ble litt langt kjøring i dag for ingenting. Grunnen til at jeg kjørte langt var at da skulle jeg på en måte rekke å kunne møte han der i morgen. Men da blir det sånn, for jeg skulle egentlig vestover, og planen var å møte han østover. Så da bare spiser vi mat, legger oss, og så kjører vi vestover i morgen. God dagen, god dagen. I dag er det en ny dag. Vi har allerede kjørt et par timer. Det her er da stopp nummer 2. Eller camp nummer 2 som vi prøver å finne. Det her er jo en skikkelig drittcamp. Med både matrester som ligger rundt forbi her, og menneskebæsj og... Nei, så det er sånn midt i gokk. Har ikke plass til å dra ut markise eller noen ting, så vi har kommet såpass langt nå at vi faktisk er bare 9 minutter unna Atlanterhavsveien. Så jeg håpte egentlig at jeg skulle finne en spot før Atlanterhavsveien i dag, så det gikk an å kjøre den i morgen, det var meldt litt bedre vær. Men da ser det ut som at vi kanskje bare må kjøre over den i dag, og så finne en camp etter Atlanterhavsveien. Det er fremdeles ganske tidlig på dagen, så vi har god tid sånn sett, men det er kjedelig når man tror man har funnet en god spot, og så er det sånn her det ser ut. Da blir det Atlanterhavsveien. Ok, da får vi se hva den Atlanterhavsveien har å by på da. Det er faktisk klart vær nå, så sånn sett var vi heldige, vi kunne jo ha pøsregnet. Vi får se om det er it's worth the hype. Mobilturist som smiler i hvert fall. Første bro. Se om vi kan finne en campplass etterpå. Det har vært litt nice. Privat. Denne greien her kan vi ikke campe. Kommer vi til bro nummer 2. Bare det som kan se. Nå, en helt vanlig bro. Men det er vel et par til, tror jeg. Se, der. Jeg ikke har håp på det. Det er mye som gjør litt rett opp for seg. Jeg må se hvordan det ser ut. Akkurat frem til nå så er det ikke så at jeg tenker at det er verdt å stoppe egentlig, skal jeg være helt ærlig. Her er det en rasteplass. Her er det nok av mobiler. Rolig nå, kompis. Ikke sving ut der. Ja, da var det noen som campet i telt med presenning bak bagasjerommet. Nei, husk igjen. 6 meter. Det er greit. Jeg har fått fullt med turister. Den broa her ser litt heftig ut da. Det ser jo ut som en hopp herfra. Turister, ass. I alle dager. Storseisundbroa. Den broa her var litt kul da. Åh, her var det mye strøm. Wow.
turister igjen. Nei, gutta skal ha fiskestanga ut. Alle står på broa og fisker. Det har jeg aldri skjønt. Hvorfor skal du stå så høyt oppe og fiske? Hvis du får en 5 kilos fisk, så skal du sveive den opp da, fra broa. Det er jo ikke bra. I mitt hode i hvert fall. Men da har vi sikkert... Det er sikkert den broa der jeg kjørte over som er liksom the shit da. Kanskje. Nei. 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 Vi er der. Ja. Da er det gjort i hvert fall. Helt ærlig, så det er ikke sånn at jeg trenger å kjøre den igjen, ass. Så heftig var det ikke. Det kan nok være heftig i helt sjuk vind. Men ja, det var et par broer. Det er sikkert veldig negativ ut, men det var ikke så fett. Ja, da var det gjort. Nå har jeg rigget meg litt her. Nå tenkte jeg denne kvistbrenneren skulle få kjørt seg litt. Den er bøyd også, så det er vanskelig å få den til å funke. Men la kvistbrenneren få jobbe litt. Jeg tenkte jeg skulle først og fremst koke opp et par bøtter med vann til meg selv, så at jeg kan få dusja, og så eventuelt da kjøre på og få vasket det ene teppet til Kenzo, det han sover på. Og så får jeg se om jeg lager mat i tillegg da. Jeg har lyst til å lage nachos raga, jeg lagde det i går, men da gjorde jeg en hu og hast, og det var dritgodt. Så jeg har lyst til å lage det i dag og ha litt tid til å spise det. Men sjekk den plassen her da. Det er jo null dekning her, så der jeg nå, så er det ingen som får vite det. Men der jeg med et smil om munnen. Jeg så til meg at det var en bitteliten fisk i det vannet her i sted. Jeg tar fram kroken. Bekkerøye sikkert, siden det er en bekk. Nei, jeg får hente noe vann i bekken da, og så kan jeg, det som er smule bekk, at jeg kan få fylt opp tanken også. Så jeg kan egentlig bare dusje med det vannet der. Og så kan jeg fylle på tanken der senere. Det er nice. Hva skal jeg få til? Jeg tenkte det skulle være grei å bruke en stein. Så det ikke lagde mat, nei. Ikke at den egentlig lager så mye spor, denne kvistbrenneren. Vi får satse på at det går. Den står ganske på kanten der nede. Det var digg. Både og. Det var litt kaldt. Kaldt i lufta. Men vannet var nice. Sjekk den da. Ikke begynt å regne heller enda. Det var ikke meldt regndrag, men nå er vi jo oppe i fjellet, siden vi ikke har dekning. Gir det kanskje mening. Og da er det litt mer skylag. En ting som jeg tenker på nå, det er at det her høres sikkert jævlig teit ut, men egentlig så må jeg ha nett. Så det vil si at jeg må ha dekning, så jeg vurderer jo egentlig å kjøre videre. Problemet er at jeg kan ikke stå her nå og finne ut hvor jeg skal stoppe neste vei, for at jeg har ikke dekning her. Og så tenkte jeg kan redigere noe film, men jeg må jo ha internett for å legge til de effektene som jeg skal legge til. Jeg kan fint være uten dekning, men da må det på en måte være planlagt i forhold til at jeg legger jo ut ting hele tiden.
Det verste er at det heller jo mer mot at jeg skal pakke sammen og kjøre videre. Så har jeg ikke lyst på en måte heller, siden jeg har funnet den plassen her. Men så har jeg lyst fordi at jeg trenger dekning eller trenger internett. Nå blir jeg en sånn type. Ja, det er ikke internett her, da greier jeg ikke være her. Jeg må vaske opp litt på det. Ja, ja. Sjekk det her, da. Det er sjeldent. Fant en ny plass. Vi er i Ålesundsområdet. Kjørte ca. 50 minutter fra forrige plass. Og endte opp her. Det er fordelen med å ha bil med litt store dekk, for det var ganske vrient å komme seg ned veien der borte. Så er det også en benk der, men jeg parkerte der tilfelle det kommer noen, så står jeg i hvert fall ikke i veien. Nå skal jeg legge Kenzo, for nå er det sent, og så tenkte jeg egentlig å legge meg, men jeg er nødt til å fiske. Jeg er nødt til å prøve å fiske litt i hvert fall, før jeg legger meg. Kan våkne opp på morgenen, så er det drittvær igjen, så jeg tror det været er på vei hit. Selv om det egentlig er helt fint vær, men det ser ikke så veldig bra ut. Så jeg må ut og fiske. Men dere får vente til neste episode. Tusen takk for at dere har sett på. Nå skal jeg ut og fiske, og det får dere se i neste episode. Ikke glem å følge meg her, og ikke glem å dele meg videre, og ikke glem å følge meg på Snapchat. Da får dere med alt som skjer utenom det her. Tusen takk, vi snakkes neste gang.